Så jeg tror du har sagt før at på en måte, det viktigste er god biologi, men så, det vil si, det er mange som hører på som ikke er så innenfor i oppdrettsnæring og kanskje ikke klarer helt å skille god og dårlig biologi. Så hvis vi bare bruker litt tid på liksom det der, hva som definerer god biologi hos deg, kan du liksom bryte det litt ned? Ja, altså du kan tenke deg at det første som altså, skal til er at du har kompetanse. For vi bor jo ikke akkurat i en by her som vi holder til, så det er 500 innbyggere, og vi har jo spredt lokaliteter rundt hele Vestlandet. Så det er rett folk da. Men jeg er enig i bygger kompetanse lokalt som bor her, det er viktig. Men også i forhold til biologi, så det som er viktig er jo at det vi holder på med er jo egentlig en videre, altså det er en avlsarbeid av villaksen, sant? Så da vil jeg egentlig si at desto nærmere naturen vi kommer i vår drift, desto bedre er det for fisken. Tenk av fisk framfor alt mulig annet. Og det er jo egentlig da å få kvaliteten på inntaksvattnet, at det er tettheten i karene på land, altså, eller på klekkestadiet da, med døgnradene, og vi er og pitler roggen altså, sier det på en enkel måte, alle detaljene, så det er på en måte for naturen som sier har, vi klarer å komme nærmest mulig de detaljene og imitere dem i produksjonsskala. Så egentlig, desto nærmere naturen vi kommer i en økonomisk levedyktig skala, desto flinkere er vi, og desto bedre biologi har med. Og tenker du for et produksjonsperspektiv, så er det jo med å ha en høyest mulig kvalitet for å ha en lavest mulig omløpshastighet. Altså en fisk som vekster fortest mulig til slaktevekt. Og så tenker folk at det er ikke naturlig, eller det må jo være bedre med noe som vekster sent, altså det er slow food i den trenden der. Men så tenker jeg sånn, ifra naturens side så er det også bra at fisken, altså en fisk som har det godt, det er også en fisk som vekster fort. Og hvorfor det? Jo, fordi du har predatorvinduet. Sånn en fisk vandrer ut fra elvene, for det er jo en anadromfisk, jeg vil si at den trenger ferskvatten, og så trenger han sjøvatten når han er kommet opp i en viss størrelse. Altså da vandrer han ut i havet helt opp imot polarfronten. Og det som er kult med det er jo at når han da kommer ut i sjøen, så skal en fisk som vekser fort overleve mer. For da kommer han seg ut av predatorvinduet og er ikke så lett bytte fisk for annen råfisk da. Så det er ikke sånn at det er unaturlig at, altså en fisk som vekster fort er ikke unaturlig, men det er heller en som overlever i naturen. Ja. Så det er fascinerende, det synes jeg det er også fascinerende hele laksen med den anadrome fisken, altså villaksen også med at du har eggene, og du har alle forskjellige elvene med sin genetikk og ulike fordeler genetisk, sant? Altså store elver med store vassdrag trenger store fisker som kommer tilbake nok for å yte, mens små de har ikke like gode evne der, mens en stor fiskegruppe i en mindre elv vil drepe roggene sitt, vil grave den for dypt, og så vil den på en måte dø av oksygenmangel. Så naturen er ganske kul, og det at en laks som vandrer ut vil komme tilbake og gyte i den samme elven gikk ifra. Det er jo det er mange fascinerende ting med biologi. Ja. Det er superinteressant. Hvis vi ser litt da på Eide Fjordbruk, hvor viktig har det også vært på den ene siden å være flink på biologi, men også liksom ha evnen til å tenke langsiktig og være i forkant? Jeg tror jo at fatteren var veldig god på det, i forhold til kvalitet og i forhold til folk, og så tror jeg at det er noe som ligger i ryggmargen vår, altså at vi sier at vi har et generasjonsperspektiv. Det vil si at det kan være et mer irrasjonelle valg som på kort sikt eller på et kvartalsresultat ikke ser positivt ut, men vi tenker liksom sånn, hva skal til for at neste generasjon eide, eller neste generasjon eide Fjordbruk skal kunne drive matproduksjon? Og for at det skal skje, så er det nødt til å tenke bærekraft, det er nødt til å tenke langsiktig, det er nødt til å tenke på at fjordene vi opererer i, at havet vi har, er rent at det er tatt vare på. Og at produktet vi selger ute i verden er anerkjent som sunt og bærekraftig, sånn som det faktisk blir omsatt. Så det ligger i ryggmargen vår for at vi skal overleve i generasjoner. Mm.